Min hovedoppgave, det er å ikke drite på draget. Nei. Nei, min hovedoppgave er jo sikker på at jeg legger til rette forholdene så at alle kan få lov til å forberede seg på den måten som er optimal for dem. Vår oppgave som trenere er å prøve å være som en slags mentor. Vi har kommet i mål når utøverne ikke trenger oss. Det er det som er kjennetegnet på en god trener. Så det er jo mest å legge til rette, være sikker på at alt kan skje på en optimal måte. Være sikker på at vi kan legge hver treningsøkt på en fornuftig plass. Og så er det mest det at vi skal passe på utøverne at de ikke gjør for mye og ikke blir for hardt. For de er veldig motivert, og da er det greit å ha trenere som samarbeidspartnere som da kan evaluere hvor de er til enhver tid, sånn at de gjør de rette valgene underveis. For det målet er vårt at vi skal gjøre alt rett hver dag. Og det, om det er næring, om det er trening, om det er søvn, hvile, så skal vi gjøre alt rett. Og gjør man alt rett hver dag, så blir det til slutt veldig mye rett også. Nei, så mye utfordringer er det kanskje ikke. Altså det er jo alltid sånn at man skal være frisk og rask. Så det kan jo ofte være utfordringer til hvordan man skal holde et lag frisk og rask gjennom hele sesong. Det er lang sesong med mye reising. Vi har mye kontakt med forskjellige mennesker rundt omkring i verden. Så det er ikke alltid like lett å ha kontroll på helsetilstanden eller ha omgivelser som fostrer god helse. Så generelt sett så finnes det ikke så veldig mange harde ting med jobben. Altså for enkelte så kan det være at man reiser mye. Jeg trives med å reise, så det ser jeg ikke på noen sånne harde ting. Altså enkelte synes at det kan være litt pågående presse av og til, men det, så langt så har jeg ikke merket noe til det. Sånn sett så tror jeg ikke det er så veldig mange krevende ting akkurat nå. Det er motiverende å jobbe med folk som har lyst til å bli best i verden på det de skal holde på med. Sånn sett så er det ikke alle som har et sånn privilegiert jobb som jeg har. Jeg får lov å jobbe med de beste utøverne på sitt felt, som er veldig motivert, som har lyst til å lære fra hverandre, som har også lyst til å hjelpe hverandre, som har lyst til å hjelpe meg. Så det ser jeg på som et privilegium. Og så er det veldig hyggelige gutter, vi liker å ha det artig i lag. Vi flirer etter de samme vitsene, så det er jo artig det også. Så det, så langt har det vært veldig bra. Ja, årets fokus er Tour de Ski. Tour de Ski er da i slutten av desember og begynnelsen av januar, så det er klart at vårt høydepunkt har aldri vært så tidlig på sesongen som det er nå. Så det er klart at vi må legge treningen vår om litt. Det vil si at vi må trene litt mindre i oktober, november, desember, hva vi tradisjonelt har gjort, og prøve å prikke inn en god form da i slutten av desember. Så det er ikke så mye annerledes, det er bare timingen er litt annerledes. Det som vi normalt sett har gjort i januar og februar, blir nå forskjøvet, sånn at vi gjør det i november og desember. Og det er vel ikke noe særlig stort trikk det, men det er sånn at det går jo litt imot tradisjonen da. Normalt sett har man holdt presset oppe ganske lenge, og i år så må vi slippe opp på treningen litt tidligere, og prøve å være i form fra starten av.